verdslige folk, Moseloven. Det føler jeg det blir litt vanskelig å ha det ved siden av evangeliet. Men han har en bok som på 400 sider, hvor han bare viser at den senere dateringen bygd på Irenius sin muntlige overføring, mens Bibelen, altså åpenbaringens egne indre argumenter, viser at det er år 70. Og at det er Johannes sin egen samtid. Han sier i kapittel 17, blant annet, sier Johannes, han snakker om noen konger, fem har vært. Så sier han at den sjette er nå, sier han. Så han snakker om ikke ting som er foran oss, han snakker om konger, altså keiserrekka på sin, i sin tid. Så det er jo også et, også det tredje argument. Men det går jo ikke bare på 70, men det går på at det skulle oppfylles fort. Den begynner sånn boka. Den Jesu Kristi åpenbaring, det som var gitt Johannes da, så står det om det som snart skal skje. Og så står det i vers 3, for tiden er nær. Så kommer kapittel 22, vers 10, og sier at sett ikke seil på boka, for tiden er nær. Og i Daniels bok så var det sagt om de samme synene i kapittel 12, sett seil på boka, for den gjelder fjern fremtid. Det er litt over 500 år før, 500-600 år før, så var det sett seil på den for tiden. Dette er fjern fremtid, det er ikke vår tid, det er ikke din tid, Daniel. Men når Johannes står for 2000 år siden, og det er jo fire ganger så lang tid snart, burde det ikke stått hvis det enda er fremtid. Skjønner du tanken? Så vi har brukt 2. Peter 3,8, en dag i sånn tusen år, og tusen år som en dag, har vi brukt for å presse tiden er nær til å bety det motsatte. og at det som snart skal skje, jeg har vært i debatt med venner, futuristiske venner, så sier en av dem, for eksempel, han sier, ordet snart betyr ikke alltid snart, sånn som vi tenker, men det betyr fort. Og det betyr brått. Altså ikke at det skjer nødvendigvis snart, men at når det skjer, skjer det fort. Og så snur man, og så i neste vekkelsesmøte, for eksempel, man sier Jesus kommer meget, meget brått. Det høres veldig rart ut. Omvendere, alle tegn viser på at Jesus kommer meget, meget fort. Altså når han kommer, så skjer det fort. Men vi vet ikke når han kommer. Det fungerer ikke. Så snart betyr snart. Amen. Så hvis jeg er ute, ikke sant, hvis du tolker det sånn, så er jeg ute og reiser med evangeliet. Jeg har reist på heltid for over 40 år. Og så ringer jeg til kona og sier, nå kommer jeg snart hjem. Så går det 500 år, og så begynner hun å lure på, du, kommer du ikke? Jo, jeg kommer meget, meget snart. Så går det 500 år til. Nå kommer jeg meget, meget snart. Meget, meget, meget snart. Og så 2000 år etterpå, så begynner hun virkelig å bli utålmodig. Du sa du skulle komme med. Det var ikke sånn jeg mente. Jeg mente jeg kom inn gjennom døra, hadde jeg voldsom fart når jeg kom inn. Skjønner du ikke det? Det fungerer ikke. Hvorfor ikke tro det sånn som det står? Neste spørsmål. Arne Smale. Arne. Nei, det er jo dette Jesu gjenkomst, altså de fulle presterister som er utrykket, og setter de også til å sette de. Og da er spørsmålet, når det da er da ingenting som gjenstår i fremtiden, det er Jesus skal komme tilbake på samme måte som det så han dro, fysisk, er det sånn at, jeg sier det er jo det spørsmålet da, venter vi på Jesu gjenkomst, fysisk til Odeberget. Ja. Jeg skjønner. Det var et helt studium over Zakaria 12-14. Da jeg begynner en helt ny dag. Men jeg er ikke full preterist. For jeg tror på en fullendelse. Men hvordan det blir, det er jeg ikke sikker på. Og grunnen når du sier fysisk, hvis du tenker på, du nevnte apostelgjerningen 1:9-11, at de så han fare opp til himmelen, og så sier man på samme måte skal han komme igjen, men det står i samme verset at
at skyen kom og tok han bort fra deres øyne. Så når det står, og hvis du leser om skyen, for eksempel i 2. Mosebok 19, 5. Mosebok 30, der vi begynte i dag, så når han kom med skyen, så var hensikten med skyen å skjule han. Fordi ingen kunne se han å leve, så skyen, poenget med skyen, når han kom med skyen, var at han kom ikke fysisk, men han kom, for eksempel, når han kom i Isaiah 19, til Egypt med dom, så står det, han kom på en liten sky, står det, til Egypt. Men i neste kapittel står det, han kom gjennom Assyrer her. Så Gud brukte sånne metaforer, skyen, at han kom ikke fysisk, men han kom billedlig. Så når det gjelder for eksempel Jesus i dag, når Jesus stod opp igjen, han kom ikke i kjødet, for han kom i sin kjøds dager. Det var når han gikk her på jorda, i de 30 årene, det var hans kjøds dager. Og når han står opp igjen, så sier jo brevene at vi, har vi kjent han således, kjenner vi han ikke lenger således. Og så er det spørsmålet, den Jesus apostlene kjente i de 40 dagene etter oppstandelsen, er det sånn han er i dag? Da sier jo Johannes sitt brev, som var sammen med han i 40 dagene, han sier jo i 1. Johannes brev at jeg vet ikke hva jeg skal bli, men jeg skal se han som han er og bli han lik. Så Johannes var litt i villrede hvordan det endelige kommet ville være. For han hadde sett inn, han hadde fått åpenbaringen, åpenbaringsboken, kapittel 1, så er han med øyne som ildslue og kobberføtter med ild, og det, han falt som død. Kapittel 4, så er han et lam med 7 horn og 7 øyne. Og i kapittel 19 kommer han med, på en hvit hest med et sverd ut gjennom munnen. Så dette er bilder, så han var litt, akkurat så ikke han var helt sikker på hva han skulle, men for meg personlig spiller det ingen rolle om vi ser, hva vi mener. Jesus stod legemlig opp, og vi, altså et åndelig legem er ikke det samme som kjødet. Det har gått gjennom en prosess, så vi skal matche evigheten, så må vi ha en annen type kropp enn vi har i dag. Så det er en framtidig forvandling. Men hvordan Jesus kommer, og det med oljeberget, det er ganske interessant, og så ser det litt annet lys det også. Det er mange ting som faller på plass. Det ligger en 30-40 israelstallet der nede. Men akkurat denne ligger ikke der. Men det er fint at du spør. Viktig spørsmål. Da var det en her som hadde spørsmål. Ja, det er jo sånn at vi har hørt at folk skal komme på Olberg og så skal lukke til rike hus og syke og så skal sette seg på troen og fire vei. Men hva med oppbrytelse antikrist tusenårsskikk i de tingene der? Er ikke noe som vi får av den rærheten oppbrytelse? Hvis du ser ord oppbrykkelse i vanligvis tenker vi på 1. Tess 4, tar du opp? Nei. Oi. I 1. Tess 4 tales det om å rykkes opp i skyer, men du kan si dette her skulle vi ha tatt de forskjellige synene og lagt ved siden av hverandre. For det er faktisk sånn at i Gilbrands studiebibel er det et helt annet syn enn det fri- og pinsevenner har trodd. Og det er ganske voldsomt i hans studiebibel. Så i hans altså studiebibel, da snakker jeg om ikke, ja, i 5 binds store, tjukke, gamle, utrolig tunge, med gresk-norsk. Og der sier han i det 5. bindet er Nytestamentets greske ord utlagt med nummerering. Og det ordet å møte ham i skyen, det greske ordet apentasis, det ble brukt når en vipp eller en person av høy byrd kom til en by, så gikk byen ut for å møte ham, og ikke ble med han til et annet sted, men ledsaget han inn i byen. Og det ordet brukes sånn i apostelgjerningene når Paulus kom til Roma, så kom de troende ut og møtte han og ledsaget han inn i byen. Så bortrykkelse, jeg ser på oppstandelsen som en prosess. At Jesu oppstandelse fra de døde,
Der er han den første fødte blant oss alle. Og så ble vi, når vi kom til troen, fikk vi oppstandelseslivet. Og når det står at vi ble satt med ham i himmelen, så er det en ny posisjon, men den ser jeg som tilregnet. Den tilregnet som jeg tilregnet hans død, jeg tilregnet hans oppstandelse, så jeg dør med ham, jeg oppreist med ham, og jeg satt i himmelen med ham. Men at det også er oppstandelseslivet i våre hjerter, som vi gikk over fra døden til livet, vi ble født på ny, og at vi paktsmessig ble rykket ut av det, altså jødene, av den gamle sammenheng, inn i det nye. Og at det kulminerer med at hele skapeverket blir nytt. Ja. Så oppstandelsen er en prosess, derfor tror jeg at herliggjørelsen, bortrykkelsen og alt det, er en prosess med forskjellige faser. Vi er allerede fra begynnelsen av i det himmelske. Men det kulminerer. Så det kan være vanskelig å forklare, men hvis du ser på herliggjørelsen, som er det samme, det å bli han lik, så kan det se ut som Paulus snakker imot seg selv i Romer 8. Han sier i Romer 8, 29 og 30, at dem han har rettferdiggjort, har han herliggjort. Og det betyr, herliggjørelsen betyr å bli lik, det betyr det fulle potensialet. Men så sier han i vers 17 at dersom vi lider med ham, skal vi herliggjøres med ham. Så fra vår vinkling er vi underveis. Men fra Guds vinkling er vi i mål. Fordi fullendelsen ligger i det frøet som ble plantet. Så når vi snakker om hva som er oppfylt og ikke oppfylt, så ser jeg det på som, for eksempel, hvis vi går inn i argumentasjonen, når døde Jesus? Det kan være bibelsk å si han lamme slaktet fra verdens grunnlov ble lagt. Så i Guds planer var alt dette her lineet opp. Men så skjedde det historisk på Golgata. Ikke sant? Nå er det også klart, husk på, når dere stiller spørsmål, så hadde dette her vært en debatt i 2000 år. Så nå skal vi løse det på Åsgrenna i løpet av et kvarter. Så. Kan du si noe om tusenkirka? Ja, så en Simen, dansk teolog, en professor fra Danmark, han sa, han visste ikke hva det var, så sier han, det ene ting er sikkert, dette er ikke noe jordisk rike, sa han. Men du kan si, jeg har min oppfatning av det, og jeg ser på alle, det er flere preteristiske løsninger, og jeg har ikke vært fornøyd med noen av dem. Så jeg ser på en tredje. Så, for du, mange ganger du legger ting og tenker du, er det sånn eller sånn? Det blir noe sånn som Gud vil uansett. Men på en måte, hvis vi kommer i mål med alle ting, det vil være veldig kjedelig. Skal vi ikke ha flere konferanser? Ikke sant? Skulle ikke vi kunne stille? Jeg mener, det er mange ting vi stiller spørsmål. Ikke sant? Er det sånn det? Er det sånn? Men når det gjelder for eksempel opprykkelsen, så det vi vet i forhold til det tema vi har hatt i dag, det er at 1. test 4 sier ingenting om tusenårsriket, og det sier ingenting om trengselen. Det eneste det sies, det er at bortrykkelsen, eller opprykkelsen, er akkurat en tvilling til oppstandelsen. Først skal de døde Kristus oppstå, deretter skal vi som lever sammen med dem. Så det er alltid en følge av oppstandelsen. Og hvis vi tok de tekstene vi har vært med nå og sett på trengselen, så er alltid oppstandelsen i slutten av trengselen. Ikke før. Men da tenker ikke jeg på fysisk kjødelig opprykkelse. Men jeg tenker på at de døde i Kristus. Du ser, her kommer masse tanker i Åpenbaringsboken. Så står det Guds tempel i himmelen ble åpnet. Salig er de som dør i troen heretter. Så det var en stund de lå under alteret. Hvor lang tid tar det, Herre, før du hevner? Altså, de som hadde drept profetene henger opp med her nå. Så det gikk an å gå til himmelen uten å komme inn i det aller helligste. Moses og Elias var inne i himmelen, men Åpenbaringsboken sier at det aller helligste ble åpnet. Da så paktens ark, det er langt ute i trengselen. Så det er flere områder i den himmelske verden. Så når det gjelder opprykkelsen, så ser jeg både det som når jeg ble frelst, ble satt i himmelen med ham,
Og jeg ser det som en paktsmessig opprykk. Altså på jobben. Du på samme plan, men du opprykket I en ny verden. Du opprykket fra Adam til Kristus, som til slutt vil fullendes med at vi overkles. Og hele skapeverket blir nytt. Og der nye kropper og alt. Det var veldig kort og forvirrende. Jeg har et oppfordring til det tarikseften helt I Storland. Det synes jeg var litt mer av det, jeg flasket I Pinsbergelsen. Jeg hørte uttrykk som det, vi som går med barn I de dager. Hvis jeg har et fysisk I mitt hodet, så et fysisk bilde av barnet, så ikke innrømme en stakkars figura. Og Fredrik Airlines, det går riktig på at de som de på 70-tallet innførte, at det skulle minst være en gjennomfødt pilot I flyskip, ikke sant? At alle disse tingene sine, Altså, I mitt hode da, så jeg det en sko her da, som sier noe kroppen min, plutselig så var skoene mine igjen. Og det veldig greit å vite om jeg får meg sko eller ikke. Altså, vi har et fint bilder I hodene som fortsatt sitter her. At jeg en gravid mor liksom, som barn selv I himmelen, men hun egentlig født på ny, så hva skjer da? Forferdelige bilder på hodet. Det ikke morsomt at det 10 år skal man ut da, å ha sånne bilder. Men det mange som har det med oss gjennom hele livet I en form. Så for meg så det viktig å finne ut av den opprykkelsen. Det ikke uviktig spørsmål for det, mener jeg. Et til opprykkelsen I sørgen? Ja. Forstår du spørsmålet? Nei. Veldig godt opprykkelsen. Jeg har et bilde av opprykkelsen at hvis ikke jeg frelst, så blir jeg igjen. Hvis en gravid mor går her og har barn, så forsvinner barnet ut av bortlivet og skal ikke skjønne det I henne som var gravid. Fordi, forstår du tanken din? Ja. Ja, det et tankebild da. Ja, det jo en vanlig... Du kan si, det finnes futurister som tror at de som ble igjen, de som blir berget. Men altså, han snakker om to ligger I en seng. En blir tatt med, en latt tilbake. Og hele latt tilbake-serien bygd på at de som blir tatt med blir bortrykket. Men hvis du leser konteksten I Lukas 17, så det jo dommen på Noas tid. Så dommen kom og tok dem alle. Tok dem, men tok dem vekk. Så de som var igjen var de som ble berget. Og Noah og hans folk I... Så den bygd helt motsatt av latt tilbake-serien. Og det samme gjelder Matteus 13. Hvis du ser Matteus 13, så det han renska bort alt ugresset, så ble det som var ekte igjen. Så, men nå begynner vi å bli sånn veldig sånn detaljer. Det vi har snakket om I dag de store linjene. Og det må på plass først. Da har vi spørsmål her. Ja. Ja. I oppbevaringen 19 så står det om dyrets merke. Den du litt nysgjerrig på. Dyr åpenbaringen 13? Nei, 19 jo det som, som betalingsmiddel, at pengene liksom blir borte, så du må ha et merke på hånda eller hånda for å kunne kjøpe det selv. Ja, de som har lest historien sier at under keiserne så måtte de som ville drive handel, de måtte merke seg I panna. Og på handa for å få drive handel under keisertida. De som ikke ville bøye seg, og keiseren utropte seg til Gud, og gjorde seg til selv Gud. Og du kan si I typologien, hvis du ser I 2. Mosebok 13, når Israel kom ut fra Egypt, så skulle de førsteføtte ha et merke I panna, også på handa. Og det var for at sinnet skulle være preget av Herren, og det skulle slå ut I gjerninger, innbya, hender, tjeneste. Så det begynte I hodet, tenkningen, at sinnet blir berørt av Gud, som skulle slå ut. Så når du leser I Jesaja I åpenbaringen 13 om merket på panna, så står det også om at Herren satte sitt seil I panna på sine, I kapittel 14. Så hvis jeg har, det I hvert fall I 2. Mosebok 13 I hvert fall ikke mikrochip. Og jeg tviler på Herren kommer til å plante noen mikrochip I pannene på de troende.
Og som sagt så tror jeg åpenbaringen knyttet til det første århundret. Så hvis du lurer på det med åpenbaringen, så ligger det en serie der på 9 taler. Hvem er Babylon? De slår... Du ser... I kristenheten så blir det sagt at romersk-katolske kirka er Babylon. Det blir sagt at kirkesamfunnene, de gamle, er frafallende Babylon. Noen sier det bokstavlige Babylon skal opp igjen. En tredje gruppe sier, frustrerte amerikanere sier at New Jersey og New York er Babylon. Wilkerson var inne på det når han var frustrert. Så det blir liksom... Du kan si de åndskreftene er de samme, de kan besmitte vår tid. Men den historiske siden er Jerusalem. Først kan jeg si at jeg blir veldig glad av det du bekymmer. Det et godt budskap. En god nyheter. Amen. Amen. Når man gjerne deler det synet som du kommer med i dag, så kan man bli møtt med at ja, da frykten borte, og du forkynner bare fred og ingen fare, og da skal plutselig Herrens dag komme brått. Så det i første test. Mm-hmm. Hvis man da tenker at dette skjedde i år 70, ja, da var Herrens dag i år 70. Og hva kan vi tenke, hva betyr det, hva innebærer det for oss i dag, at det Herrens skjedde dag. I år 70? Ja. Herrens dag er et uttrykk som finnes minst 13 ganger i Bibelen. Og det er nevnt historisk i Gammeltestamentet. Det brukes Herrens dag når Gud etter 70 års fangenskap i Babylon, så kom perserne og befridde Kyros, befridde Israel fra fangenskapet. Og da den babylonske nasjonen falt, kalles det Herrens dag, Jesaja 13. Og da blekna sola, månen og stjernene ramla ned, universet ramla sammen. Og det ser jeg på som bilder. For i neste kapittel så står det om at Babels konge, du strålende stjerne som vi assosierer også med djevelen, falt ned. Så det er den lysende nasjons tid var over. I Bibels typologi. Så når det gjelder Herrens dag, hvis du da ser det siste kapitlet i Gammelt Testament i Malakia 4, så står det at før Herrens dag skulle Gud sende Elias og Moses, eller han skulle sende Elias, men Moses skulle gjenopprettes. Og da vil du se at kapitlet begynner med dagen kommer brennende som en ovn, da alt skal brennes opp. Og da er konteksten i de 4 kapitlene i Malakia jødedommen. Han repser det levitiske prestedømmet i kapitlet til at nå kommer, skal ikke lemnes rot eller grein, står det. Men for dere som frykter mitt navn, skal rettferdigheten sol gå opp med legedommen under sine vinger. Det er Messias sitt komme. Så Herrens dag taler om avslutningen av den gamle pakt i Malakia 4. Amen. Og rettferdigheten sol, en nydelig titel på Messias. Så når vi kommer til Nytestamentet, så ser vi Jesus, og så kommer han å bli født inn, og så kommer profetiene, soloppgang fra det høye, gjestet jorden, for å lyse for dem som satt i mørke og dødsskygge. Jesus kommer inn, Messias kommer, det fulle lys, kommer inn i tiden. Og da står det, Malakia, siste kapittel, skal ikke rennes rot eller grein. Så sier døperen Johannes, øksa ligger allerede ved rota. Venn om, dere har 2 muligheter. Enten å bli brent av ilden, eller å døpe sin hellige ånd i det nye skaperverket, som hans lemmer. Amen. Amen. Er folk fornøyde? Får vi ha siste spørsmål? Ja. Antikrist, ja, det er mange av dem. Han er veldig oppskrytt. Jeg bare sier det, han er oppskrytt. Han er nevnt i 4 vers i Johannesbrevet, og ikke i åpenbaringsboken, og ikke annet enn stå
Han alt for oppskutt. Det bare å si. Det som står om han, han faktisk med I menigheten. Johannes sier, han var jo blant oss, men han gikk ut. Altså, antikrist kjennetegnet var det at hver ånd som benekter at Jesus Kristus kommet I kjød, antikrist. Den første menighet ble infiltrert av gnostisisme. En lære, og alle som legger ut Johannesbrevet, det jo, viser at, at det gnostisismen han tar I tur med. Og at det apostlene tok I tur med det på en sånn måte at de kom ut. Hadde de vært blant oss, hadde de blitt. Men ble kommet ut. Så hver ånd som ikke bekjenner, fordi gnostisismen sa at legemet vårt syndig. Alt som har med legemet gjør syndig. Derfor kunne ikke Jesus være kommet I kjød. Så den var en lære som ble fullstendig avvist av apostlene. Jeg kan faktisk reklamere for siste søndag, jeg prekte om Salmosen, da ble det antikrist. Det stod ikke anti-Jesus, det stod antikrist, anti-Salmosen. Ja. Så det kan jo vi alle bli preget av. Vi imot Salmosen, mot Guds kraft, mot eget soldomme. Så da må vi ta oss selv. Ja, det vi har gjort, vet du, men det gjelder antikrist. Vi har tatt de fire versene. Fem ganger ordet antikrist nevnt. Fire vers, Johannes brevene. Så har vi tatt syndens menneske, fortapelsens sønn I 2. Tess 2. Og så har vi tatt dyr I Åpenbaringen 13 og mikset dette her ihop til en verdenshersker som skal dominere. Han skal sette seg I tempelet I Jerusalem. Og han skal være Gud, og alle skal tilby han. Kona og jeg, vi bor I Asia noen måneder I år, fra 3-4 måneder, og ser et folkehav. Og enormt mange motsetninger og folkegrupper, og det bor ifra Kina nedover mot India, bor 3/4 av jordens befolkning. Og skal få alle de til å tilbe noen I Jerusalem, det blir litt av en utfordring. Så det blir ikke uoverkommelig fremtid. Yes. Ja, fra jeg var litt av et sterkt advart mot dyrs merke når den tid skulle komme. Så nå har jo det der merket mer og mer kommet til I panna og handel på folk. Og når pengesystemet raser sammen da, så man jo har en veldig sånn der advarsel innenbords at den skal du aldri ta imot. Men da gjelder ikke det da. Jo, det vi sier, den historiske siden, oppfylt. Og Bibelen taler ikke om dobbelt oppfyllelse. Men hvis det var dobbelt oppfyllelse, ville vi få store problemer med villfarelse. For da kunne hvem som helst si at Jesus blir født en gang til. Hvem som helst som var gravid kunne påstå at det var Messias, og så videre. Men ikke dobbelt oppfyllelse. Det var delvis oppfyllelse I det gamle testamentet, inntil Messias. Men ikke etter Messias. Men det noe som heter applikasjoner, som betyr, altså application på engelsk, som betyr applikasjon, betyr en vel av anvendelser. Forstår du hva jeg mener med det? Altså millioner av anvendelser av de prinsippene som fullbrakt. For eksempel, alle profetier om Jesus død på korset over. Vi behøver aldri oppfylles mer. Alle profetier om ånden som skulle komme oppfylt, ånden kommet. Men når Kristus blir forkynt, tar den hellige ånd og fyller hjertet I dag. I millioner av mennesker, så det anvendelser av det Guds rike som ligger der. Så de samme prinsippene, den verden vi lever I ligger I det vonde og antikristelig. Så vi som frelst beseglet med den hellige ånd og skulle ikke la det slippe til. Så om noen skulle begynne med merke I pannen og så videre, så kan vi avvise det. Fordi at vi hører Jesus til. Så jeg vil ikke ta det merket. Da var det en. Nei.
Jeg tror åpenbaringsboken, de kapitlene oppfylt. Men altså, Guds rikets vilkår i verden de samme. Så hvis verden vil underku oss på, det, på den måten og på andre måter, så behøver ikke vi å underkaste oss det. Jeg kan bare si litt av det at vi også startet en side som heter preterisme.no. Preterisme.no. Da tar vi jo mange av disse tingene her sånn, og beviser det blant annet den som heter Welton, som har en kjempefin video om dyresverket, og beviser utifra historikken da, at det var Nero som på en måte tvang folk til å ta dette merket før de gikk inn i byen. Så ingen av de som kom inn i byen fikk kjøpt noe uten dette merket. Da måtte de først tilbe hans bilde. En statue av Nero. Så, ja. Jeg tror litt mer også å ta merke i hånden og pann. Du fornekter ikke Jesus, sånn sett, utifra det mine. Jeg kan se at her var det tvunget å tilbe dyret, var det tvunget å tilbe Nero, og så var det tvunget å ta merke til hånden og pann. Jeg vet ikke. Hvis det kommer fram et økonomisk system som gjør det, jeg vet ikke om det gjør noe at du fornekter Jesus. Det er jo det du må gjøre sånn. Ja. Vi kommer liksom i regel der nå. Nei, nå har vi løst alle problemer. Nå vet vi alt. Nå vet vi i grunn ikke så mye. Det var en dame som har lyst til å mene. Nei, jeg bare lurer på om du tenker noe rundt det her med tegn i sol og sånn som blodmåler og sånne ting. Ja. Hva tenker du rundt det? Rundt det? Får vi opp bibelvers på? Nei. Hvis dere slår opp i Jesaja, eller ja, kan slå opp i Jesaja. Dette er egentlig også et tema som vi burde hatt for seg selv en hel dag på. Fordi det kommer inn under noe vi kaller apokalyptisk dialekt og språk. Så når du leser for eksempel Jesaja, vi kan ta 26. Vers, altså Esaias 30, vers 26. Dette verset hadde jeg, når jeg gikk på bibelskolen, møtte Gunn der, så var det en del av, det verset var en del av når Guds rike kommer, hva som skulle skje med himmellegemene. Så står det i vers 26 at månens lys skal bli som solens lys. Her er det en forsterkning i lyskraften. Og solens lys skal bli syvfold klarere. Det står i min andre bibel syv ganger sterkere. Ja. Sånn som når jeg, i den tiden, så var det noe som het, altså hermeneutikk betyr læren om fortolkning. Og det var det sånn at du skulle ta alt i det profetiske bokstavene, for ellers så fusker du. Og faktum er det når du begynner også å undersøke, hvis du tar det bokstavlig, så blir det mye rart. Dette er en av de versene. For eksempel, sola skal bli 7 ganger sterkere. Det betyr 700% sterkere. Hør nå. All forskning viser at bare litt grann sterkere sol vil ødelegge livet på jorda. Så når du leser for eksempel, nå er vi i Jesaja. Se på Jesaja 13. Så sies det i vers 9, der har vi Herrens dag igjen, kommer. Så står det vers 10, for himmelens stjerner og den strålende stjernebilder skal ikke la sitt lys skinne. Solen er mørk når den går opp. Og månen skinner ikke. I vers 13, jeg vil ryste himmelen og jorden skal beve. Så når vi leser konteksten, så vil vi se at dette her er, i vers 17, så kom mederne, altså medopersiske riket, og befridde Israel fra Babylon. Og Kyros slapp dem hjem.
Så dette her jo noe som fant sted 70 år etter, altså i rundt 516 omtrent. Og da står det at når en nasjon falt, så ble månens lys svekka, og sola ble mørk, og stjernene ramlet ned. Det skjedde gang på gang, for det er metaforer, eller billedspråk, figurativt tale. Så det brukes også om Israel. For eksempel når Gud tok ut Israel, så fikk Josef en drøm. Så fikk han se far og mor som sola og månen, og hele familien, brødrene, som 11 stjerner. Så hele den israelske nasjons kall var lyset. For i skapelsen satte han disse himmellegene for å lyse på jorden. Så nå, det tror vi er fysisk bokstavelig, skapelsen. Men når han tar ut Israel så, og karakteriserer og betegner dem som sola, månen og stjernene, så var deres oppgave å bringe lys inn. Men det var ikke det sanne lys. Altså, Israels lys var midlertidig, og det er ikke det fulle lys. Men når han kom, så skal det bli syvfold klarere når Guds rike kommer. Derfor så finner vi i Malakia at rettferdighetens sol skal gå opp med legedom. Altså, det gamle universet ramlet sammen. Gamle sol og måne og lyset, det midlertidige lyset var over. Derfor når han kommer inn i tiden, så hører vi soloppgang fra det høye. Så når jeg leser i dag at sola skulle bli 7 ganger sterkere, så ser jeg på syvtallet som det fullkomne i Kristus. At det perfekte lyset i Kristus er i forhold til den midlertidige lys, syvfold, perfekt. I betydningen perfekt, men ikke 7 ganger. Det ville bli helt ødeleggende for alt liv, lenge før. Og det går an å bevise at det er sånn du skal tolke det. For hvis du ser på kapittel 60, det kommer hulter til bulter, men dere prøver å henge på her. Så han var på forklarelsens berg, husk dere det? Så skinte hans ansikt som solen, og forsvant Moses og Elias, loven og profeten, den gamle lyset, er nullet ut, for nå er det fullkomne kommet. Esaias 60, vers 19 og 20. Solen skal ikke mer, nå taler Gud til Israel, solen skal ikke mer være ditt lys om dagen, og månen skal ikke mer skinne og lyse for deg. Så det skal slutte. Men Herren skal være et evig lys. Herren skal overta. Og din Gud skal være din herlighet. Og så kommer det. Din sol skal ikke mer gå ned. Og din måne skal ikke miste sitt skinn. Herren skal være et evig lys. Hvis du tok dette bokstavlig, så ville vers 19 og vers 20 tale imot hverandre. Men hvis du ser på vers 19 som den gamle paktslys, som viker for Kristus, så er det perfekt. Amen. Halleluja.